Klær også. Nydelig norsk natur! Velkommen til Grønnedalen! Hæ? Jeg synes det fortsatt er veldig stas at vi faktisk har blitt utvalgt til å være speaker her. Det er ikke Oscar Tom. Skrik til meg. Det er mer klirring her. Let there be light. Nå er provianten bak her som driver å lage brokk her. Velkommen tilbake til kanalen, folkens. Vi skal på eventyr. Vi skal til Vollebanen. Runar skal være med. Han kommer i morgen. Vi kjører opp en dag i forveien, for jeg kjente at det å stå klokka 5 på morgenen og for å så reise opp, det hørtes ikke helt ut som meg. Så da spiller vi den selv. Vi sjekker inn på hotell på Vollebanen. Og så er vi der og har det kult. Har invitert meg til å være speaker på en trackday på familiedag. Jeg. Vi prøver noe nytt. Veldig utenfor komfortzonen. Fordi alt jeg legger ut er redigert. Til for jeg sier noe feil, et eller annet, bla bla bla. Banner, pip, piper ut, tuter ut, samme f***. Det er redigert. Så jeg liksom, jeg har skikkelig prestasjonsangst. Så jeg tenkte, Nei, men Runar, han er den som er live av oss nå. Så bare Runar, jeg driter i om svømmetånet ditt fortsetter. Du skal være med, og du tar med deg IRL-backpacken, og så blir du med. For jeg trenger deg, så enkelt er det. Jeg tror det blir kult. Så vi freser nå opp til Vollebanen, og så tar vi det enkelt derfra. Men så var vi på Rydskogen her for et par dager siden, så vi kjører først en edit fra det, mens vi er på vei oppover. Og så snakkes vi videre når vi er fremme på Vollebanen. Let's go! For det her, da. Asylsøkeren kjøper seg ikke helt vekk her. Turist på tur. Turist, ja. Heavy turist. Så hvis det er en bom her, jeg kunne ikke den skal så jævlig ned. Nå har vi til og med betalt bom for å kjøre på denne veien her. Og det skjønner jeg ikke hvorfor faen man skal gjøre. Og vi er så jævlig på tur. Nydelig norsk natur! Velkommen til Grønnedalen! Hæ? Grønnedalens finest. Fy faen, man ser her. Brua der, da? Nå. Jeg må finne fra nummeret ikke, altså, for det greiene her kommer vi ikke å se helt hjemmefra. Nå, vet du. Der er på brua og greier, da. Oi, warning. Oi. Da står det her. Warning overvåket er det her. Fint er det. Autosenteret Fjellstad, kan ikke jeg få låne en bil så jeg får testa skikkelig på den veien her? Jo, takk. Det er bedre enn det greiene her. Update! Vi ser sivilisasjon, liksom. Det er hus og sånn. Hva heter det? Hva heter det? Sivilisasjon. Ja, samme dritten. Vi ser folk på asfalt. Asfalt! Det er et trafikksenter. Nå er vi faen meg fra på hans Vollebanen. Vær så god. Er du fornøyd, Oskar? Ja. Great. Suksess. Hå! Duhuhum drosje. Ikke skrik til meg. God morgen. Vi venter på at Runar skal komme.
Ja, da er jeg sent ute. Og Anna, som har invitert, sånn, spurt om jeg har lyst til å gjøre det her. Du har sendt meg en snap, og jeg har lyst til å være speaker på opplegget her. Nei, egentlig ikke. Det er... Hvorfor det? Nei. Nei, nei. Måneder før arrangementet, så sendte jeg en snap og bare... Det gjør det allikevel. Men da skal jeg ha med meg Rudolf. Da føler jeg meg litt tryggere på det. Jeg merker at energinivået ikke er helt på plass enda, så vi fortsetter det greiene her snart. Sjef, pappa, onkel, mannen bak det hele, som gir meg den muligheten jeg får nå. Det er rundt, for du ikke er her enda. Massen. Kjørt litt! God morgen, hei, velkommen. God morgen. Hei, chatten. Hvem er her? Hei, hei! Du er ikke våken enda. Så, jeg kjøper noe dumt slow-mo! Jeg er på tur. Vi drinner ut, da. Kom igjen. Vi viser oss fram. Hæ? Vi viser oss fram. Det er så pene. Ja. Og skal Oskar Rønna få seg noen mikrofoner? Jeg synes det fortsatt er veldig stas at vi faktisk har blitt utvalgt til å være speaker her. Flink, er dere? Flink! Vis deg fram bilen her. Vis banen. Stopp! Jeg heter Oskar Tjopp til meg. God morgen, Vollebanen. Jeg må først finne ut av hvor høyt jeg kan snakke inn i mikrofonene. Mitt navn er i hvert fall Oskar, og jeg er sammen med... Runar. Ja, og det er de to stemmene som skal underholde dere i løpet av denne dagen. Velkommen til familiedagen her på Vollebanen. Det synes jeg er sånn gjennomført. Det er greit. Ok, greit. Vær så god. Da tar du jo... Nei. Nå måtte du bare begynne et sted. Ikke skrik til meg! Hver gang vi starter, så er det sånn der... Hallo? Det er dårlig. Jeg tenker sånn der... Du får sånn... Det er jo ingen folk her enda. Det er helt riktig. Så det er like greit hvordan vi begynte dette. Ta en sånn der... En ordentlig... Gassed up etterpå. Det blir bra. Nå våkner litt mer. Ja. Nå er det fast litt da, man. Oi! Åh, godt vært banen her, og begynner å bli... Oi! Hallo? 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 Du er langt unna. Hallo? Hallo? Du er langt unna. Den kutta? Hei! Hei! Hallo! Der er det. Vi er som sagt når godt vært banen har grønt. Nå blir det litt... Hallo? Det er litt... Hallo? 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 Det er... Hallo? 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Der! Nå er vi oppe nikket. Nei. Og så har vi to stykker i kraften og kjørt go-kart. Hva er det mot det her da? Hva var det? Ja, det er morsomt det. Det gikk bra. Nå gikk du derfra ut hit. Ja, nei det... Det funker ikke veldig. Ja. Hallo. Hallo. Hei. Du da. Ja. Oi. Hallo. Det er jo håpløst! Ja. De sa det var veldig... Hallo? De sa det var veldig... Nei, vi har mikrofonproblemer, men disse to har akkurat bare kjørt go-kart. Var det gøy? Ja. Var det bra? Ja, koste dere? Ja, det gjorde vi. Er det bra her på Trackday på familiedagen? Ja, fantastisk. Kjempefint. Da har vi det på film. Nå må vi finne ut av mikrofonen, for dette her går ikke. Takk, boys. Takk for at dere tok dere tida. Oi. Nei, Jossens. Det er han, ja. Jeg hører det. Åh, det lukter vafler. Og kiosken er åpen, det er bare å gønne på. Full fres, vaffelgjerne går som bare det, brus og alt som hører med. Så besøk kiosken. Oi! Sånn gjør vi det, ass. Hei! Velkommen til familiedagen her på Vollebanen, folkens. Jeg vil nok en gang oppfordre dere alle som er i dag til å gå inn på kla.trackday.no og registrere dere som besøkende her, fordi det blir nemlig trukket en vinner av et gavekort på 1000 kroner. Jeg kjører BMW E36 M3. Og dette har du gjort hvor lenge? Andre sesongen.
Det er som sagt kjempestillig at damer driver med motorsport. Det må vi ha mer av. Så hvis du interessert i å prøve deg ut på bane, i dag muligheten. Har du det bra her på banen i dag? Ja, det kjempebra. Hei Runar, hei Black Money. Håper dere koser meg. Lena Angelica, du har kjøpt hus, nå du har råd til en sønn. Sant? Det føles veldig bra. Det ligger jo mye jobb bak det, så ja. Strålende. Fortsett sånn. Det er jo å vise frem produktet, og se hva som finnes før 16-åringer. Også for pensjonister. Nei, det er et veldig artig produkt, så det er veldig bra tatt imot. Nå har vi drevet det her i 2,5 år. Vi har den eneste forandringen på innlandet i tillegg. Så det er veldig spennende. Veldig stilig. Jeg tar selv tilbake til liksom hypertid, og husker til sånn, ah, nå er det høsten, nå regner det, det er kjip, men så har jeg hatt en motrett bil, og tenkte, ja, wow, for den yngre gangen som er her, er det ikke sin motrett bil, så jeg kan prøve å finne meg til bilgrensjen i depoet. Skal velte det der rundt banen. Det er mye bilder blant noe der. Det er Lamborghini fra Wish. 100%. Lombardini. Jeg har min tvil, så jeg tør å si det. Norges første mopedbil på Vollebanen. Bam. Let's go! Vi innover skjellene. Høyre over krøn. Venstre over krøn, mener jeg. Din faen, ikke det ikke. Kom igjen! Og der betyr... Vent. Dille! 1,28! Hei, Runar heter jeg. Hei, Stian. Får vi se da, boys. Hvordan dette her kort å gå? Ja, en P85D en gang, pluss. Ok. Jeg hørte et rykte om at jeg måtte holde meg fast. Så du er Norgesmester i autoslalom? Ja. Ja. Må du kjøre hansker da, må du ha det? Ja, det blir glatt hvis ikke. Ja. A few moments later. Oi! Da gikk det brunt. Tror du han blir kristen? Fy faen! Han tar ut eken på, fy faen! Det er det råeste for en mann. Herregud. Det der. Du rekker ikke. Du rekker. Nei, fy fader. For en gærning, ass. Du skjønner ikke hvor fort det gikk. Bare, ok, brems. Hallo? Det må du sende til meg, det klippet. Moments later. One eternity later. Pappa leverer. Varer som fenger og skoler elever. Vil du ha penger? Hva bare sier, ass? Bilgarasjen. Er du en vårkått 16-åring som har lyst på mopedbil?
dette har gutta kontaktet oss. Nå, den bilen her, banerekord på volleyballen. Kødder faen ikke med det. Sant? Alle sammen opp og nikke her nå, få se, nå skal vi være med på YouTube her. Nei, nå våkner vi litt her. Bra det, fint det, flott det. Hallo, hei. Siri, hei, Oliver, hei. Hei, hallo, jeg vil med, ta meg med. Hei, vær så god, Nil Nikosjok, du med. Når videoen her kommer ut, så jeg faktisk ganske sikker på at det jævla sømme at vi fortsetter. Så hvis du fortsatt ikke har gjort det, brytteren. Ronardo, brytteren på Twitch, sjekk ut han. Blir deg halvt i hjert, spesielt på nattestid. Når du ikke får sove, så ser du på han jævla deg. Nei. Den kledder du. Kosen her.
Har vi en fornøyd Rune her da, for å si det sånn. På en A-track day! Tusen hjertelig takk for invitasjonen. Jeg var veldig skeptisk til å begynne med. Redd. Derfor tok jeg med meg Rune her. Da ble ting veldig mye lettere for meg. Nå har vi prøvd oss frem. Den likte opplegget. Kult. Kjempebra. Vi kan ikke sammenlignes med Jan Gunnar og Harild. Dessverre. Gatebils finest. Kanskje en dag! Så er vi der oppe og nikker. Vi har i hvert fall koset oss ekstremt mye med kjøretid. Og jeg har sagt til dem som arrangerer at få på drifting her, så kommer det helt ekstremt mange flere mennesker. Og det var de helt enige. Så det blir spennende å se hva de eventuelt kan få til i fremtiden. Jeg håper vi blir invitert igjen, for dette her var stilig. Så ja, som sagt, vi har koset oss masse. Og så er han Kristoffer i handicap-bilen nå. Jeg pratet litt med han, og har lyst til å liksom få til frem det at selv om du er lam da, og livet er relativt kjipt og dritt, så skal du ikke sitte hjemme og glo ut på TV-en og bare være ferdig. Du kan dra ut og gjøre sånne ting som det der, og tilrettelegge. Det kan tilrettelegges på alle mulige måter. Det synes jeg var kult. Vi freser mot Oslo, og så avslutter vi vloggen her. Det er Tailgear Crew, ja! Hvordan var det? Nei, det er sjukt, ass. Takk til Trackday, folka som har invitert oss. Det var veldig gøy. Autoslalom. Det var sjukt. Ja, det var sykt, faktisk. Ass. Jeg trodde ikke det skulle være sånn. Altså, hvertfall når du fikk snurret i første sving, da, ja. Da var det, ok, dette her. Takk til deg, Runar. Takk for at du kom. Hva vil du? Runardo, Heli Norges, Mystics på Twitch. Hei. Hallo. Tilbake i byen. En dom. Edit av denne flotte drosja her nå. Tusen hjertelig takk for invitasjonen. Og ja, Runar også. Takk for at du ble med, ass. Du gjorde hele dagen lettere, sånn for min del. Jeg hadde ikke klart å levere i nærheten hvis jeg hadde vært alene. Det er jeg helt sikker på, faktisk. Takk deg, Tobias, for drosja. Helt ærlig. Takk. Ja, det er en jævla kul tur. Jeg håper dere har koset dere. Og jeg håper vi blir invitert på dette her igjen. Tusen hjertelig takk for at dere så på. Husk å trykke like og abonner, og vi ses i neste vlogg.